Kjør. Klare? Yes. Ny sesong, nye muligheter. Ja, kan vel si det. Ferdig med preseason, 7 kamper, litt opp og ned. Hva er dommen, Ness? Nei, det er som du sier, litt opp og ned. Erfaringsmessig så er det bra å ikke vinne så mye kamper, har jeg skjønt. For når vi har vunnet mye kamper i preseason, så har ikke serien gått så veldig bra. Så, men litt opp og ned, men jeg synes vi ender med en OK kamp altså, mot Lillestrøm her hjemme. Da ser vi tendenser til mye bra spill og et lag som kan slå bra fra seg over. Sett bra ut i manespillet, kanskje mangler litt på siste tredjedel, men da har vi fått inn en mann som skal bøtte inn mål i år. Ja, stemmer. Vi har sluppet inn litt dumme mål også, men vi må nok score litt flere mål fremover enn det vi gjorde i fjor og det vi har gjort i preseason. Så derfor har vi signert min gode mann på høyre side, som vet hvor målet står. Velkommen. Takk for det. Jeg har ikke pratet sånn ordentlig med deg enda, men det passer fint nå inn mot sesongstart. Hvordan er formen? Nei, formen er stigende, vil jeg si. Jeg mangler litt enda, i hvert fall i sånn kampformen. Men jeg føler ikke jeg er så langt under heller. Du kjenner jo Nico litt fra før. Var det noen dialog der før du bestemte deg for å komme hit, eller? Ja, han sa på meg stort sett hver dag om å komme. Han sa at det ble rett oppbruk av 30 mål, var det lov? Slim med 30 assist. Jeg sier oppsett, kommer du hit, så får vi 10-15 mål her, så går dette helt fint. Og så sier han, bare. Så det oppsett sin ord, så blir det min 20. Altså skåringsrekord i Obostiga, 28 mål på 30 kamper. Det er, altså mannen kan score mål. Så jeg, som en god kompis, har forventninger til oppsett. Fint å få inn noen som har vært med på det før også. Du har rykket opp et par ganger med oss, Nico. Du har som sagt skåringsrekorden i Obos. Greit å få inn noen rutinerte karer her når det drar seg til oss, eller? Ja, absolutt. Nå, jeg og KP har vel vært de to eldste garderoben frem til oppsett kom. Så nå gikk jeg fra å være eldst siden neste del, så det er en god følelse. Så, men nei da, det har gått med litt rutine. Oppsett bringer med seg med rutine og glede inn i garderoben, så det blir bra det. Radio Kaupanger, var det det du kalte den? Ja, det er mitt kallenavn på oppsetten. Det er glad i å prate, men jeg liker det, for da har du ting gående hele tiden, så det er bare fint det. Det er veldig flott en kallenavn. Ja, det er det. Ja. Ja, han skjønner det selv. Ta oss litt inn i den overgangen da, Christian. Du var i Sarp i fjor. Ja. Så en vinter her. Unner jo ingen å spille i Vålinga, men du hadde sikkert noen andre muligheter der også før du endte opp her. Ja, jeg hadde litt muligheter, men til sjuende og sist så samarget følelsen min Stabæk. Og etter å prate med Bob og klubben og min gode venn her på venstre side, så føltes det ut som det beste valget å komme til Stabæk. Jeg angrer ikke enda. Får se hvordan det går her da. Nytt år i Obos. Vi rykket opp sist. Du har rykket opp i 2013 var det vel også, Nico. Mm. Er det mulig å sammenligne noe de lagene som har vært der de gangene du har rykket opp, eller? Ja, nei. Altså nå, første året så hadde vi jo Petter Belsvik som trener, og nå sist vi rykket opp så var det Skjøne og Lars. Og alle tre trenerne der er jo ganske forskjellige fra det Bob er. Så det er litt annerledes, men jeg tror vi måten vi skal spille fotball på i år, altså folk kjenner jo Bob fra forrige gang han vært her og tiden i fjor. Og måten vi vil spille fotball på og underholde, vi har bygd opp et lag som jeg tror klarer det da gjennom 30 kamper, så sammenligne de lagene, de er ikke helt like, men man kan se noe likheter, det kan man. Men så er det Bob-fotballen vi skal spille, som de fleste kjenner til. Oppsett inn på topp der. Kan du si noe om hva Bob har drillet deg inn mot seriestart her? Hva er det han ønsker fra en midtspiss her? Nei, det er vel litt det samme for min del som resten av laget, å lese spillet og tenke kjapt. Og finne det rette vinduet når den skal gå, når den skal være link-up. Det er jo mest det handler om. Altså handler jo
mye bedre enn når du også spiller fotball. Han ønsker jo spillere som tenker kjapt, har tenkt et steg fram, tenker om du skal være ledig nå, skal være ledig i neste fase. Så det er de tingene jeg går på. Så for min del handler det veldig om å finne relasjoner til medspillerne mine, og ja, og lære meg hvordan vi spiller, så jeg kan få, eller, dra mest mulig nytte av mine kvaliteter. Har du noen spådommer for Obos-ligaen 2024? Nei, det er ikke lett å si. Obos-ligaen er en tøff liga, men at vi har et lag som skal bite godt ifra seg, det tror jeg. Vi har en fin mix mellom litt rutine her i sofaen, og ekstremt mange gode unge gutter som har imponert meg stort. Og da blir kanskje deres utfordringen å holde et jevnt høyt nivå gjennom hele året. Blir litt ekstra ansvar på dere for å holde unge gutta i tøylene her, Nico? Ja, vi gjør så godt vi kan. Men det er som Oppsett sier, at vi har en fin mix, og det er, selv om vi er de eldre gutta, så føler jeg at vi er en stor og fin gruppe nå som tar ansvar på hver vår måte. Så selvfølgelig, det ligger kanskje litt mer på oss, men samtidig så er det mange av unge gutta som har vært ute med internats før, som vet hva det handler om da, å være en klubb som skal prestere og spille god fotball. Så nei, vi har en fin gruppe som går i samme retning og tar eierskap til det her på forskjellige måter. Nå har vi Ålesund borte i første allerede, og Enga borte i tredje, så får vi en pekepinn ganske kjapt hvor vi står da. Ja, jeg personlig så synes jeg det er fint at vi møter disse lagene så tidlig. Som du sier, vi får en pekepinn for hvor vi står, men de første kampene av sesongen føler jeg liksom, det lever litt sitt eget liv. Sesongen har ikke satt seg helt. Lagene tar og følger på hverandre. Vi har ikke møtt noen av de i preseason, så vi vet jo ikke helt hva de står for og hvem de er, så jeg føler de første 3-4 rundene av alle serier, det lever litt sitt eget liv, men det blir fint å få de to tidlig, og så banker vi bordet for at vi skal få en god start. En del nytt fra i fjor, mye ondt. Er det noen som har imponert, spesielt her etter at du kom, Kristian? Ja, jeg synes det er flere av, altså jeg kjenner jo til den litt eldre gardet fra før, men en del av de unge gutta har holdt et høyere nivå, uten å nevne spesielle navn, så synes jeg. Det er mange av dem som klarer seg bra, og jeg ser jo på dem som en fantastisk sjanse for dem i år også, å virkelig ta det steg opp og en mulighet for dem til å vise seg fram. For å oppsummere, så er jeg litt imponert over nivået til unge gutta der. Og det er klart at jeg har fortsatt ting å jobbe med. Og det er jo bare positivt, og så tror jeg den litt nøkkelen synes jeg å klare å holde et jevnt nivå over tid. Der som ung så kan jeg svinge litt, så at det er tøff med seg selv, så kan det bite godt ifra seg i Obos-liga, det er ikke tvil om. Hvordan blir de siste dagene her inn mot seriestarten? Nei, det blir trening, ja. Det er ikke verre. Nei. Nei, det blir treninger, men det blir nok litt... Man kjenner at det kribler litt ekstra i magen når det nærmer seg kamper hvor man skal begynne å telle poeng. Så, men det blir forhåpentligvis veldig gode treninger. Og bare bygge litt overskudd og energi inn mot mandag, for da smelter det.